Flere og flere velger å brygge sitt eget øl i stedet for å kjøpe i butikken. Og to av de som driver eget mikrobryggeri, det er dere brødrene Stig og Henrik Bjørk. Velkommen. Takk for det. Takk for det. Ja. Her har du jo mye rart, blant annet veldig mye dunker. Ja, det ser ganske likt ut sikkert. Det er faktisk ganske stor forskjell på det greiene her. Her i denne dunken så har det et klassisk undergjæret øl. Det betyr at gjæret legger seg på bånd. Okay. Så her har du en mer overgjæret øl, og der legger gjæret seg på toppen. Men det blir kanskje litt vel teknisk for deg. Nei, jeg klarer å følge med en sving. Poenget er at du har utrolig mange forskjellige øltyper. Du har porter, ikke sant? Du har pale ale, du har Indian pale ale, du har Stout, du har bock, du har bayer, det er masse forskjellig. Og bare bayer er det mange undervarianter igjen, ikke sant? Vanlig bayer, så har du haier bayer, og så har du nisje bayer, sånn som Bærum bayer, sæson 1. Den er veldig, veldig, veldig sær i smaken, men noen liker det jo, ikke sant? Og vi er alltid på utkikk etter de beste smakene som du ikke får i butikken. Ja, for hva er viktigst da for å få best mulig smak? Topping. På topping. Det er topping. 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 Det er topping. Topping. Det er topping. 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 Og timing. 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 Timing og tapping. Tapping og timing. Tapping og timing. Altså et godt tapp skiller mellom liv og død på et godt øl. Oi, så passet. Ja, ja. Denne her begynner faktisk å bli klar nå. Ja, det er gøy. Ja. Og denne har du også kalt Hefeweise. Hefeweise. Det er god, så. Og skåler vi. Ja, det var godt øl. Det var godt øl. Dette var godt øl. Det var veldig, veldig godt øl. Det var grålig godt øl. Det var kjempegodt øl. Hva var det? Hva var det? Det var godt øl. Det var godt øl. Er dette, ja, hva skal jeg si, signaturølen deres? Er det den beste dere lager? Nei, for å si det sånn. Signaturølen vår, dette her, det er Dragon's Tale, All Hail and Nail Pale Ale. Det er litt sånn, det er vår øl da. Så den er litt sånn spesiell, fordi den må drikkes akkurat på et gitt tidspunkt. Og det er, å shit, det nærmer seg nå til å bare gjøre klart til glass. Er det såpass? Ja, gjør den klar. Okay, så det er... Ikke bare, ikke hoppe av... Nå! Det er det beste øl jeg noensinne har smakt. Det er bare... Det er det verste øl jeg noensinne har smakt. Å, fy, tørre, kanskje. Ok, men nå ble jeg litt forvirret. Ja, det som er, ikke sant? Det er det vinduet vi har som skiller da mellom godt pale ale og fail ale. Oi, ok, såpass. Ja, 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 jeg skjønner, skjønner. Dere, sånn helt til slutt, hva er planen fremover nå? Blader. Store blader. Følg med. Dette er et mikro-mikrobryggeri. Ja. Det er så lite at det er nesten et nanobryggeri. Det er helt på grensa til nano. Og der på en måte går øl inn her, altså ugjæret øl. Så kan du dra i den. Og inn i her så gjæret syder holder på. Og så går det gjennom leveren, filtreres gjennom leveren, så kommer det ut denne lilla påsen her. Og dette er et friskt og godt sommerøl, faktisk. Nydelig sommerøl. Så kan du drikke rett fra påsen. Ja, skål. Skål. Det var godt øl. Nei, takk.